Åh, fyrstak! Ok, så denne videoen her blir en recap av alle packsene jeg har åpnet i siden forrige video. Så jeg har fått et par ting, og jeg har spilt med noen folk som har fått syke ting. Det er en fyr som har fått tre Future Stars, som er helt ville. Det skal dere få se i denne videoen her, og ja, det er bare å kose deg. Men først skal jeg vise laget mitt. Så dette her, det er laget mitt. Jeg har gjort faen av objectives. Pack it. Kjøpt til 1000. Pack it. SBC og pack it. Så ganske mye packs her. Disse her har gjort icon-packsene, som jeg har gjort sånn 7 av, og fikk disse to. Så jeg er helt greit fornøyd med disse. Han er helt syk, og han er syk. Altså, laget her er vilt. Uansett, vi går til packsene. Ok. Hopper back in. Otto Walkout. Frans. Varan. Det tar jeg. Det er han jeg helt vil i spillet. Fy faen. Dette klippet her som viser dere nå er en icon pack. Det er min første icon pack. Og den var ekstremt drit. Bruh. Ok, vi har en small players pack, en small gold players pack. La oss se da. Walkout. Salah! Det er i hvert fall 300 kr etter. Det kan jeg garantere. Det er sånn riktig spillet, det skjønner du. Jeg har packet Salah og Mane. For andre gangen denne uken her. Hva er det som skjer? Fy søren, ass. Etter mange timer grind, så har jeg endelig fått 25 ganger 83 pluss packen. Så den håper jeg at jeg får høyt rated spiller, sikkert jeg får mange walkouts, eller noe helt sykt. Jeg har walkout i hvert fall. Det er uten den her. Kom igjen. Oh, luck, yes! Litt generert da. Ok. Spørsmålet nå er, hva er det bak hacken? Ok. Dette her. Det virker lov. Dette virker lov. Ok, dette er ganske bra. Det var en bra pack. Jeg er fornøyd. Jeg er veldig fint med det som pack. Ok, vi har en mega pack. Ok, det er walkout. Brasiliansk. Åh, jeg tror det var Neymar, men... ja, det er snarere. Det er greit. Han er god for et par kreier rett her. Ok. Åh! Ok, dette kan være noe helt sjukt. Dette kan være noe helt sjukt. Ok, det er faen. Det er ikke hardt. Han går på 30k bare, aha. Ok, her har vi 85. 5 upgrade. Ok, det er walkout. Er det ingen walkout inform? Vardy. Det kan være hva som er bak. Hva kan han ta? Skipt. Ok, dette her var bra. Dette var bra. Det var en bra back, den er jeg veldig fornøyd med. Rett inn er ikke noe spesielt. Ok, kom igjen. Headlines! Oh my god, hva er det? Oh my god, hold Felix! Oh my god! Det her er helt sykt. Åh, fyrstak! French. Det er Camavinga! Let's go!